Rolf Wesenlund, er det vanskelig å tro på Gud? Ja, det er det vel. Det er tanker om tvil og tro, det. Så det har det alltid vært. Har du noen tanker om Gud, da? Det har vel alle. På en eller annen måte så har de vel det. Det med hele Bibelen er jo full av mennesker som har kjempet med det. Og noen kommer til uklare konklusjoner, andre kommer til klare konklusjoner. Jeg vet ikke. Jeg synes det minner om mangel på fantasi og ikke tro på Gud. Du hadde som barn muligheter for å komme i kontakt med forskjellige kristne miljøer. Du gikk på søndagsskole, blant annet. Ja, ja. Husker du noe av det du lærte da? Nei, det, sånn sett, nei da, man husker noe om stjerner og om noe om sånn flanellografer og sånne ting. Mm. Men man blir jo preget av det. Det er en som har sagt, gi meg en barn fra de er 4 til 6 år, skal jeg prege dem for livet. Så det er mulig jeg er preget for livet fra det. Men jeg gikk på forskjellige søndagsskoler. Ja. Det var moter og trender der også. Ja, nå er det gøyere på Melodistkirken enn på Frikirken. Så. Men vi var veldig sånn konfesjonsløse, vi pendlet rundt. Frelsesarmeen har man forhold til. Men synes du det er viktig for deg at du hadde kontakt med det kristne miljøet som barn? Ja, den gangen reflekterte jeg vel ikke om det var viktig eller ikke. Det var bare en del av livet. Det var sånn. Det der med, jeg sier det ofte til mennesker som vokser opp i urbane miljøer, som er sekularisert, som det heter, Oslo 3 og sånn, at det er to ting dere aldri aner om kraften, og det er kristendomsbevegelsen og det er avholdsbevegelsen. Det er en del av Norge, det er en del av, ja, det er en del av det å være norsk. Kristendom har noe med liv å gjøre. Karsten Isaksen skrev i år, kom i år ut med en bok som heter «Det handler om å leve». Du har fått sagt noe fornuftig om det på 136 sider, Karsten Isaksen. Vi skal ikke gå inn på det nå, men hva betyr dette med kristen tro for ditt liv? Hovedordene i denne boken er liv og død. Og jeg mener at det er hovedord i evangeliet, ikke minst i påsken. Og det har vært viktig for meg å skrive en bok hvor jeg ikke bruker de vanlige kristne hermetiske ordene. Så det er ikke synd og nåde og tvil og tro som er hovedordene her. Men det er liv og død. Jeg hadde lyst til å skrive en bok på journalistens måte og ikke på fagmannens måte. Og jeg synes det er veldig viktig at evangeliet forkynnes slik at folk kjenner seg igjen. Og at ikke prestens oppgave er jo å gjøre avstand mellom Guds ord og menneske så kort som mulig. Men i Norge har vi en sånn veldig intellektuell kirke. Alt som sies om Gud skal være tankemessig korrekt. Og vi er i ferd med å glemme at Gud også er følelsenes Gud. Går du i kirken av og til? Av og til, ja. Føler du at det er sammenheng mellom det som sies deg og livet ditt? I de beste stundene er det vel det. Men du skrev en gang i et sånn liten forord til en dedikasjon i en bok. Det skrev du at gode prekener har aldri frelst noen. Det skrev han. Neida, men jeg har tenkt litt over det at for meg passer tidene veldig dårlig. Jeg har vært litt opptatt av, er 11, er det en god tid i et samfunn som vi lever i? Med fritidssysler og weekender og alt dette. Skulle kanskje være andre tider som ville passe bedre? Jeg vet ikke, det er en tradisjon. Derfor er jeg redd for å bryte den opp. Men 11 er for meg et veldig vanskelig tidspunkt en søndag. Jeg lurer litt på hva folk flest opplever som kirkens sentrale budskap. Hva tror du om det, Karsten? Jeg tror folk opplever helt klart at kirkens budskap er moralsk. Ja. Gud er en moralsk Gud, og du skal være et moralsk menneske. Og vi er en moralsk kirke, og det hele ender opp i moral. Men jeg er for et budskap til ugressmennesker. Du har nevnt det ordet, eller du har et kapittel i boka di som heter ugressmennesker, og der sier du blant annet at det vakreste i verden er det Gud ser på med glede. Det som har gjenskinnet av hans kjærlighet, det han ser på med gode øyne, fortapte sønner og ugressmennesker. Ja, det mener jeg helt alvorlig, for jeg tror det henger et stort skilt over døren til Guds rike, og på det skiltet står det adgang tillatt for uvedkommende. Hva skal kirken gjøre da for at alle mennesker skal få oppfatte det? For det er vel fare for at ikke alle opplever det slik? Ja, jeg tror det må bli viktigere for vår kirke å leve enn å lære. Jeg tror det må bli viktigere å være nær mennesker enn hele tiden døgnet rundt å være nær skriftene. Jeg tror vi må ha en kirke som strekker sine armer ut etter mennesker. Jeg tror vi må be Gud om at kirken igjen må bli forelsket i de menneskene den skal være kirke for bare da er den kirke. En kirke som ikke elsker menneskene er jo helt ubrukelig. Tidligere i programmet var du inne på dette med at kirken henvender seg til mennesker med teorier, og det tok du opp igjen nå. Mennesket er altså også følelser og kropp og det hele.
Hvordan kan vi få det til å fungere og vibrere, og hvordan kan kirken ta nå hele mennesket? Ja, jeg ser stadig på kirken i Polen, som jeg veldig fascinert av. Jeg så en gang et bilde av en polsk kirke, og da så man bildet av kirken, og så så man i urnelunden rundt, så man mange statuer som sto ute på kirkegården. Mm. Og vi så ikke bildet inn i kirken, men jeg vet jo at de polske kirkene er fulle av mennesker som sitter der med sitt liv i sine hender. Mm. Og så slo det meg et øyeblikk at kanskje det er helt omvendt i den norske kirke. Inne i kirken er det noen få irrgrønne statuer, som er helt stilrene og perfekte. Og utenfor så kryr det av mennesker som sliter med å få til et liv. De er i parken, i bakgatene, på hyblene, på barene. Mm. Så jeg tror at Gud er mer glad i barn som snubler, enn i perfekte statuer som har tårer av stein. Tror du at mennesker i Norge i dag savner en kontakt med kirken? Mm, det er jo tydelig det. Fordi det heter ikke at mennesket er uhelbredelig religiøst. Det er jo virvar av religionssubstitutter ute og går. Og spesielt i såkalte sekulariserte miljøer blir det enormt mye av andre slags bevegelser. Jeg tror vi har gjort en feil altså, et eller annet sted der. Når vi ikke har tredd kristendommen med makt og ta oss ned over huet på dem. Det er ikke dette med tvang til tro, men jeg er litt opptatt av at vi har fått generasjoner nå som ikke kjenner Bibelen, ikke elementær Bibel. De tar avstand fra en bok de overhovedet ikke har lest. Jeg hadde en konfirmant en gang som skulle lese høyt fra konfirmantboken, og han leste Jesus bar korsett. Da har han ikke skjønt hva det handler om, altså. Nei, da. Da er han nok så fjern fra hele begrepsverdenen. Ja. Ja, men det er interessant at det er omtrent bare innvandrerbarna som nå får obligatorisk undervisning i foreldrenes religion. Der har vi vært så veldig liberale nå at det har ikke blitt noe, og så vender de seg i retning av andre bevegelser, for noe må de ha å tro på. Sånn er det i alle fall. De aller fleste er så svake at de trenger noe å tro på. Der tror jeg vi har gjort en feil. Den ungdom som vokser opp kommer ikke være i stand til å løse kryssord engang, og ikke lese verdenslitteraturen. Mm. Det er en kontinuitet i kulturen hvor kirken er med, altså i vårt norske samfunnsliv også. Og hvis den klippes ut, det må gjerne for meg bli ikke statskirke, kanskje med fordel, men når den bare klippes ut, det er vi ferdig med, så bryter vi over uendelig mange tråd til fortid og til myter og til oss selv som kulturnasjon. Og til fremtiden nå, kanskje? Ja, visst. Har du brutt det, så har du brutt det. Ja. Hva skal vi gjøre for å bli bedre til å formidle kunnskap? For barn, norske barn får jo unektelig 2 timer kristendomsundervisning i uka. Ja da, men man tror jo ikke på pensum. Nei. Man ber ikke til pensum. Nei. Og jeg er litt redd for den ensidige intellektuelle teoriundervisningen det blir i klasserommet. Mm. Så jeg tror kristendomsundervisningen må først og fremst skje midt ute i livet på en eller annen måte. Ja. Jo, du må ha et grunnlag. Noe å... Ja, du må lære hva... Du vet, i 7. klasse, når de får høre om den barmhjertige samaritan for 6. gang, så er de lei den barmhjertige samaritan, altså. Ja. Mm. Ja. Så det gjelder altså å finne nye veier å gå for å få fram det som er det sentrale, som altså er Guds kjærlighet i Jesus, da?